Har du rukket å reflektere over følgende? Martin blir også syk i Val di Fiemme. Hva er det med Martin og mesterskap? Jo, det var det fast i den første tanken som slo meg når jeg hørte at Martin har begynt å få litt, at det gjør ondt i halsen. For i Val di Fiemme så husker jeg det godt. Vi var på en liten joggetur oppover hotellet våre, så sa han det, faen heller tror han det begynner å klø litt i halsen. Jeg kan hende begynne å bli syk. Og neste dag så var han det, så jeg synes det er synd på gutten. Altså, han har hatt solide sesonger, levert solide resultater, og så kommer det til nå til det her høydepunktet, og så er han syk. Jeg tror ikke det er mer tilfeldigheter som rår. Altså, han er jo sykt stabil i trening og også i konkurranser, og at han akkurat skal bli syk nå, det tror jeg mer tilfeldigheter, men samtidig så er det jo ekstremt synd. Der, og så Andreas til slutt.